programmet presenteres av Statoil. Pensjonsleverandøren KLP. Og ulltøy fra Woland. Vi fortsetter her på Birkebeiner skistadion og Lillehammer. Denne helgen det mønstringsrenn for juniorene. Velkommen til neste generasjon langrenn. Det mange kandidater til junior-VM og U23-VM her på Lillehammer. Derfor har vi fått med oss utviklingssjef i Norges Skiforbundet, Britt Baldisol, i studio. Velkommen. Takk for det. Vi skal snakke både om rekruttering og utvikling litt senere i programmet, men aller først skal vi bli kjent med en av talentene våre, Martine Lorgen Øvrehust. En stor prestasjon i mine øyne må være hvis det gjengen til løp som gjeng veldig bra, både resultatmessig og prestasjonsmessig, at jeg føler at jeg har fått til ting som jeg jobbet med lenge, og formen bra, og da blir jo resultatet forhåpentligvis bra. Hei, jeg heter Martine Lorgen Øvrehust, 19 år fra Stordal, og jeg løper på det norske juniorlandslaget. Martine Lorgen Øvrehust er en glad jente fra Stordal, som liker å gå på ski. Og i tillegg så er jeg glad i å være med venner. Litt utålmodig sjel, som har et veldig høyt konkurranseinstinkt og hater å tape. Stordal-jenta har både medaljer fra nasjonale og internasjonale mesterskap. Den beste opplevelsen i sporet så langt fikk hun i Hummelvik 2015, da hun tok sitt andre av totalt 3 NM-gull. Høydepunktet mitt i løpet av karrieren, det tror jeg må være da jeg vant NM 10 kilometer i Hummelvik. Da stemte alt med både ski og form, og det ga et godt resultat, så det tror jeg må være det beste rennet jeg har gått. Med 2 utøvere i junior-VM forrige sesong den lille sunnmørsbygda Stordal i ferd med å bli satt på kartet. I tillegg til Martine deltok også kombinertalentet Petter Løseth Skodjereite, noe som naturlig nok ble lagt merke til i hjembygda. Jeg har jo en veldig stor heia-gjeng. Jeg kommer fra en liten plass, og jeg føler at jeg har på en måte hele bygda i ryggen når jeg gjeng skirenn, spesielt store nasjonale renn og internasjonale. I tillegg så har jeg en veldig ivrig familie, som har selvfølgelig vært veldig viktig for min skikarriere. Da. Så uten familien så hadde jeg nok ikke vært skiløper, nei. Martine er jo den av jentene som kanskje er mest allrounder. God på de aller fleste områder. Bra både på sprint og distanse. Kan hevde seg på alt. Min beste egenskap tror jeg må være at jeg er ganske allsidig og liker å ha arbeidsoppgave å jobbe med. Den triple junior-Norgesmesteren inne i sin andre sesong som landslagsløper. Et privilegie hun setter høyt. Det betyr jo veldig mye å få være en del av juniorlandslaget. Det jo ikke alle som får løp til det. Forbundet legger veldig godt til rette for oss, så
Det tror jeg alle på juniorlandslaget er veldig glad for. Målet mitt for sesongen er å få representere Norge i junior-VM og ha en jevn sesong der jeg kjemper i toppen i de fleste renner. Medalje i et stort mesterskap er det som er den store drømmen for Martine. Et OL i Kina om 5 år burde passe ganske bra for juniortalentet. Beijing 2022, det er jo en lang vei dit, men likevel så er jo det et mål som ligger langt der fremme, da, så det er jo lov å tenke for av og til. Ja, Britt, her på Lillehammer så er det Skandinavisk Cup denne helgen, men i tillegg så er det et mønstringsrenn for VM. Hva betyr det? Det betyr at vi har prøvd å legge opp noen renn der de som da skal bli tatt ut til junior-VM og U23-VM, da blir de vi skal se ekstra nøye etter. Slik at dette her er jo ikke et renn for massen, men de som i utgangspunktet er helt der de skal kjempe om plasser til junior-VM. Ja, hvis de skulle vinne her, er de automatisk da gitt en plass i VM? Nei, det er de ikke, fordi at vi har jo et mønstringsrenn til som går på Nes i januar. Og klart at blir du syk nå etter den perioden her, og du ikke får gått så fort på Nes, så er det klart at da er det jo, ligger du alltid litt utsatt til. Men det er vanskelig å gå forbi de som vinner renn. Vi skal snakke litt om sprinten. Kristine Stavås Skistad, hun fortsetter å imponere. Ja, absolutt. Hun har jo veldig bra resultater i sprint og går jo fort. Sprinter er kanskje først og fremst sprinter, men har også gjort det bra i distanserenna, har vi sett nå siste. Hun er ikke en del av landslaget, men er vel ikke så langt unna kanskje, eller? Ja, vi tar ut inn løpere underveis i sesongen, men klart at en plass til junior-VM kan jo ha en rekkevidde hvis jeg fortsetter å gjøre det bra utover i sesongen som kommer. Ja, renner på Nes, som blir veldig spennende å se hvordan å gjøre det da. Men at hun presterer såpass som hun gjør, betyr vel også at det er en bra rekruttering? Det er veldig bra rekruttering innad i langrenn nå. Vi har jo en stor gjeng løpere som er ute og går, og mange som satser veldig, veldig mye på det å ta steget helt opp. Ja, hva gjør dere i Skiforbundet aktivt med tanke på rekrutteringen? Vi har jo mange tiltak nå i det nye skipolitiske dokumentet, som blant annet skal gjøre at vi kanskje får enda flere skiløpere. Altså, nå har vi jo ganske bra med skiløpere som satser på å nå toppen. Det som blir videre jobbinga vår er jo det å satse på at det er enda flere som går på ski uten nødvendigvis å tenke at de skal bli verdens beste skiløpere. Juniorguttene, der er det et stort, stort nivå. Ja, altså det er jo veldig mange, og det er det for så vidt også på jentene, men det er jo fortsatt veldig mange som faller fra de som da har gått yngre klasser. Så vi må nok prøve å tette litt på det, at de ikke blir borte i juniorklasser, for vi har jo en policy om at vi ikke skal ha de beste med oss før de er 19-20 år. Altså det vil si at vi har ikke noe uttak til noen juniorlandslag før de er 19-20 år. Og det tror jeg nok er en styrke i Norge, at vi ikke har selektert noen ting før den tid. Juniorgutta, de presterte veldig. Vi skal se hvordan det gikk i det første rennet. Et interessant finale hit i juniornes første renn under mønstringshelgen da. I finalen Herman Martens Mai fra Frogner IL, Sivert Wiig, Gjestahl IL, Petter Stakson, Søre Aal IL, Jo Svinsås, Rindal IL, Simen Thune Rolfsen, Lynski, Eirik Søgaard Andersen fra Lillomarka SK. Sivert Wiig raskest i prologen foran Stakson, Thomas Helland Larsen slått ut i semifinalen. Og Sivert Wiig så sterkest ut gjennom kvart og semi, men i finalen kom det en luring fra Frogner IL og juniorlandslaget. Herman Martens Maier fulgte opp den gode trenden fra Gårdå og vinner altså dette rennet foran Sivert Wiig, Stakson på tredje. En veldig overraskende seier, men gledelig. Herman Martens Maier, stort glis, det forteller vel alt. Ja, utrolig overraskende, men jeg gliser fra øre til øre igjen, jeg har aldri glist så bredt. Fortell litt om denne innspurten her. Nei, jeg kjente jo tidlig at jeg hadde en ganske god posisjon. Jeg lå dårlig ut i første bakken, men klarte å avansere litt opp på toppen. Hadde god posisjon inn i siste bakken. Så fikk jeg favorittposisjonen i rygg på Wiig inn på oppløpet her, og da kunne jeg ta
utnytte dragsuget og spurte vel alt jeg hadde. Hva tenker du nå med tanke på det som kommer utover sesongen? Ja, altså jeg viser at jeg kan være med i sprinter også, og det gjør at jeg kan gå bra i alle renn. Det er jo ekstra gøy. Herman Martens Maier har imponert stort. Dette er vel en utøver som kan gå flere distanser i VM? Absolutt. Herman er en av de som vi tror kanskje kan gå nesten alt. Så det blir jo spennende å se hvordan han gjør det videre nå i sesongen. Han har jo hatt en veldig fin start på sesongen nå da. Ja, han vant jo også det andre rennet her på Lillehammer og stadfester jo posisjonen sin. Og juniorgutta, de på en måte tapetserer pallen der. Men vi har også snakket om jentene, for de gjør jo akkurat det samme. Det er imponerende nivå der også. Ja, absolutt. Det er jo veldig, veldig bra at vi nå har, selvsagt ser at vi har tatt ut de riktige løpere til et juniorlandslag. Sånn sett så ser det jo ut som det er veldig bra uttak for fjoråret. En av de bedre jentene vi har, Marte Merlum Johansen, hun er jo juniorverdensmester tidligere i år, eller fjorårets sesong da. Hun begynner å finne formen sin og kan jo gjøre det godt igjen i år. Ja, absolutt. Det ser veldig spennende ut, og jeg tror hun har hatt en bra treningsperiode og fått med seg en god treningshøst, så det her blir veldig spennende å se hvor bra det blir. Vi gleder oss til junior-VM og U23-VM. Veldig spennende blir det å se hvordan ting går. Tusen takk for at du var med oss her i studio. Vi skal høre litt hva Marte Merlum Johansen hadde å si. Marte Merlum Johansen, en sterk seier her i dag. Ja, det var veldig gøy å ta seieren her i dag. Tøffe løyper, men kort konkurranse, så måtte jeg virkelig trøkke til fra start for å få en bra tid. Det drar seg til her på Lillehammer og guttene og jentenes skiathlon. Den siste øvelsen her under mønstringsrennet på Birkebeiner skistadion. Før vi ser høydepunktene der, så skal vi se vår egen sprint-challenge. Velkommen til Skeikampen og sprint-challenge. Det er juniorlandslaget som skal i dyst i dag. Og dette er hva Jon Rolf Skamo Hope hadde å si. Jon Rolf Skamo Hope, hva tenker du om sprint-challenge? Nei, det blir morsomt det. Litt tette dueller og litt sånn skilek-aktig, så det blir morsomt. Hvordan er dine skiferdigheter da? Nei, jeg tror det er ganske bra, så det blir morsomt å gå mot de andre gutta. Ja, kun tre juniorløpere blant gutta som står på startstreken, Magnus. Det betyr jo at det å komme seg videre er jo da litt lettere enn ved et større startfelt. Ja, halve laget da hadde ikke mulighet til å stille i dag, så sånn ble det. Ja, som vi ser da, så er det Thomas Bukker Johannesen som har kommet dårligst i gang, men han går aktivt i verks her med å skøyte seg fremover. Ja, et lite dytt på stakstånden her også, men ja, det er jevnt dette her. Ja, man blir hengende etter her. De prøver å takle dette flagget også, men ja, det er vel kanskje ikke Bukker Johannesen som er den sterkeste av disse tre når det kommer til spurt. Bukker Johannesen og Skamo Hope er jo litt mer distanseløpere enn Stakston, men Skamo Hope utfordrer. Ja, vi ser jo også at Bukker Johannesen jobber seg oppover her, men det ble altså Bukker Johannesen som dessverre røk ut. Thomas Bukker Johannesen, det ble en kort exit der. Det ble ikke noe mye drag på meg, så det var litt synd. Det var litt for dårlig det skibyttet, så klarte jeg aldri å hente meg helt inn. Det var synd. Hva tror du kunne gjort å gi en finale her da? Hvis jeg hadde vært mot Jon, så tror jeg jeg skulle tatt det. Altså. Det tror jeg hadde gått greit. Men han Petteren er hard å slå? Ja, Petteren er nok litt for kjapp for sånn langdistanseløper som er Jonas. Det. Man så det ganske klart. Ja, som vi ser av resultatlisten da, Stakston og Hope videre. Bukker Johannesen er ute. Neste gang så er det altså jentene som skal i aksjon. Gutta skiathlon, den er godt i gang, og landslagstrener for juniorene, Geir Endre Rogn, dette er vel litt en kul øvelse? Absolutt. Både fellesstart og tøffe løyper og tøffe forhold i dag, så man får virkelig litt forskilt i dag. Ja, du skal jo ta ut landslaget eller utøverne som skal til junior-VM. Hvor mye svar får du her i dag? Får gode svar her i dag. Dette er en tøff øvelse, og det blir tøft i høyden i USA også. Der er det tøffe løyper, og så dette gir gode svar for hvem som kan hevde seg der, ja. Hvem tror du gjør det sterkest her i dag? Nei, sånn som det er blitt her nå i dag, så er det jo de med høyest kapasitet utholdenhetsmessig. Så da er det jo ja, noen som allerede er i ferd med å skille seg ut her. Spennende blir det i hvert fall. Vi skal se høydepunktene fra jentene.
Tre juniorlandslagsjenter sto altså først på startstreken til denne 5 pluss 5 kilometer skiathlon. Det ble en tøff dag her, det var tunge forhold, og det var Marte Merlum Johansen som gikk hardt fra start. Hun må jo også anses som den store, store favoritten denne dagen. Nærmest ble hun fulgt av Tiril Liverød Knudsen fra Konnerud, som hadde luket ned til en gruppe med blant andre juniorlandslagsløperne da, Caroline Simpson Larsen og Martine Lorgen Øvrebust. Marte Merlum Johansen først ut etter skibytte. Komfortabel luke ned til Martine Lorgen Øvrebust og Caroline Simpson Larsen samt Lone Johansen fra Melhus IL. Merlum Johansen, hun har altså ikke vist ett eneste svakhetstegn så langt i dag, og fortsetter bare å imponere utover rennet. Hun så seg aldri tilbake, og det var tidlig klart hvem som kom til å vinne dette her. En sterk Martine Lorgen Øvrebust satte fart i skøytedelen. Lone Johansen hang seg på, mens Caroline Simpson Larsen måtte gi noen meter. Og spørsmålet er jo da, var det en taktisk manøver? Ingenting å gjøre med juniorverdensmesteren fra VM i Rasnov i Romania. Hun overbeviser som nevnt og tar en sterk, sterk seier. Jubler over streken her. Det er Martine Lorgen Øvrebust som også da kommer opp oppløpet her nå. Leverte en meget sterk skøytedel og gikk fra Lone Johansen på siste runde. Caroline Simpson Larsen avsluttet også sterkt og sørget for tredobbelt til juniorlandslaget denne dagen. Lone Johansen gikk nok skuffet inn til fjerdeplassen etter et sterkt løp. Marte Merlum Johansen, total utklassingsseier. Fortell litt om dette fantastiske løpet. Nei, jeg hadde egentlig tenkt å prøve å gå et jevnt hardt løp fra start, men så var det litt vanskelig å si på grunn av snøværet om det egentlig skulle være noe fordel at de andre bare kunne skli igjen. Men så prøvde jeg å kjøre på litt mer på klassisken og bare gå det jeg kunne, så ble det en luke som jeg klarte å holde. Formen er jo tydeligvis på plass. Hvordan skal du beholde den inn mot VM? Nei, jeg må ta en litt rolig treningsperiode nå i jula, og litt mer trening og mindre hardt. Så jeg får satse på at jeg kan få en formtopp igjen til forhåpentligvis VM. Hva blir målet med VM nå da? Nei, jeg har lyst til å, først har jeg lyst til å gå alle øvelsene og ta en medalje. En helt klart skummel trio i Park City om noen uker. Martine Lorgen Øvrebust, hvordan vil du oppsummere denne skiathlonen? Nei, jeg er egentlig greit fornøyd. Det var hardt, spesielt på klassisk-delen, så fokuset mitt var egentlig bare å henge med. Og gå med inn på skøytinga og gi på litt på slutten, så det funker det. Hvor mye betyr det å ta en andreplass her i dag? Nei, det er jo viktig å legge inn en god søknad, så det betyr egentlig veldig mye. Men nå ligger du vel godt an til å kunne ta den plassen du så ønsker da inn mot Park City? Ja, jeg håper virkelig det. Marte Merlum Johansen er definitivt i rute før junior-VM. Gutta, de er godt i gang. Det er et beinhardt renn her i dag. Vi gir dere høydepunktene. Juniorlandslagsløper Thomas Bucher Johannessen skapte en knallhard 20 kilometer med skibytte under ekstreme forhold her på Lillehammer. Det var en meget tung løype de gikk denne dagen. Han satte fart fra start sammen med Jon Rolf Skamo Hope. Thomas Helland Larsen, han fulgte på, mens Herman Martens Maier i tydelig trøbbel langt nede i feltet, og det var tydelig at det var et eller annet som ikke stemte etter to seire på to dager. Og det skal vise seg da at det var skiene som hadde skylden denne dagen, i hvert fall første delen av dette rennet. Thomas Bucher Johannessen først inn til skibytte i tåkehavet her på Birkebeiner skistadion. Jon Rolf Skamo Hope fulgte nærmest og hentet faktisk noen sekunder under skibytte. Thomas Bucher Johannessen hadde kanskje ikke det aller, aller beste skibytte denne dagen. Harald Østberg Amundsen fra Asker SK, tredje løper ut med Thomas Helland Larsen på bakskiene. Thomas Bucher Johannessen fortsatte å imponere i skøytedelen og økte sakte, men sikkert avstanden da ned til konkurrentene sine.
Skamo Hope og Østberg Amundsen sammen i jakten, men klarte altså ikke å hente inn noe som helst på Thomas Bucher Johannessen. Men en som virkelig hadde fått fart på sakene, det var Herman Martin Smaier, som fra en håpløs plassering i klassisk delen plutselig var oppe og jaget en pallplass. Rett og slett imponerende det Herman Martins Smaier viste denne andre delen da av dette skiathlon-rennet. Thomas Bucher Johannessen i ensom majestet inn til en knusende overlegen seier og bukker over mållinjen. Jon Rolf Skamo Hope parkerte Harald Østberg Amundsen på slutten og sikret første og andre til juniorlandslaget. Thomas Bucher Johannessen, du bukka over mållinja etter et fantastisk løp. Ja, takk. Det var, har blitt mye andre- og tredjeplasser opp igjennom, så i dag gikk jeg. Prøvde å gå tidlig og få en luke. Jeg visste at de andre, Herman, var så gode på skate i går, så når jeg så det, ble en bra luke, så prøvde jeg å holde det inn. Hva betyr det å få en seier her under mønstringsrennet? Nei, det har jo vært en fast toer hele siden ungdoms- og homecoveren egentlig, så det er første gang jeg har vunnet et stort renn, så det betyr veldig mye. VM blir jo det neste store nå. Hva tenker du om dine sjanser der? Nei, det er denne distansen her jeg har klinket meg ut, og det er til og med å gå på bursdagen min, så det hadde vært kult å gjøre det bra der. Verdensmester på bursdagen, det satser vi på da. Ja, det høres fint ut det. Sier ikke nei takk til det, nei. Herman Martin Smaier gikk seg opp til fjerdeplass, hadde nok vært med helt der fremme med bedre ski i klassisk. Men første stikk til Thomas Bucher Johannessen. En spennende helg her på Lillehammer er over, og det blir gøy og ikke minst veldig interessant å se hvordan Norge kommer til å gjøre det i både U23 og junior-VM om noen uker. Vi har kommet til veis ende med programmet vårt også, men vi avslutter som vanlig med en ukentlig seerkonkurranse. Denne gangen kan du vinne et par signerte hansker av Marit Bjørgen. Det du trenger å vite da, det er hvor mange medaljer tok Norge i U23 og junior-VM forrige sesong. Gå inn på vår Facebook-side og gi ditt svar og vær med i trekningen av disse hanskene. Vi ses neste gang. Programmet presenteres av Statoil, pensjonsleverandøren KLP. Og ulltøy fra Oland.